Nå er det endelig overstått. Hvordan var dette her? Nei, det er så masse inntrykk. Først og fremst så er jeg veldig fornøyd. Jeg har sånn rettferdighetsfølelse. At ja, nå har jeg øvd, og nå heldigvis så har alt gått bra, og nervene har jeg holdt i sjakk. Det var, hvis jeg skal, det er typisk meg alltid fokusere på hva som var mest negativt. Så neste gang skal jeg ikke ha et så rolig stykke rett etter masse adrenalin. Fordi da er jeg enda der, og da får jeg sånn bueskjelv. Så det var det ene. Det er typisk meg altså, med å huske det. Men alt annet var så sykt bra. Det var liksom alle de stykkene som jeg var så nervøs for, og nå har jeg øvd i mange timer hver dag, og jeg var så redd for at noe skulle gå gærent, eller kanskje at jeg ble for innesperret eller sånn, men så det hjalp å invitere folk da. Jeg ville bare øve de siste dagene, og også i går natt så øvde jeg. Jeg tror det er det som skiller artisten i meg og musikeren. Når jeg er artisten, så hvis jeg bare skal synge Fairytale på n-te gang, da tenker jeg på, ok, nå må jeg shoppe nye klær, nå må jeg tenke på det. Og så de siste 5 minuttene før konserten tenker jeg, ok, nå må jeg huske den teksten da. Mens musikeren, når det er en musikerkonsert, så tenker jeg at jeg må øve, og så er det 5 minutter før konsert, så tenker jeg, shit, hva skal jeg ha på meg? Det er musikeren i meg. Du fikk showa litt her også? Ja, det er veldig deilig, også når alt det seriøse var gjort så bra. Da er det deilig å showe. Det siste showstykket er vel ikke så lett heller. Det er gøy for dere kanskje, men jeg må jo konsentrere meg hele tiden. Men hvordan er det å spille her foran familie og såpass få folk kontra 40-50 000 på arena rundt omkring i Europa? Hadde jeg ikke vært vant til det, så hadde jeg vært ekstra nervøs, tenker jeg. Men i tillegg til alt jeg er venner og familie, så er dette huset her, venner og familie, jeg har liksom vokst opp her, og ja, det var ikke noe å egentlig, jeg har vokst opp her. Så jeg er så fornøyd med at jeg fikk lov til å invitere venner og media og sånn hit til lille, men store Barrattue. Og når får du vite karakteren? Jeg vet ikke. Jeg blir sur hvis jeg ikke består nå, altså. Men A-en og B-en henger jo høyt, da. Det er jo folk som øver 5 timer hver dag i mange år på rad uten å sette foten ut av huset. Og jeg setter jo foten min ut av huset, jeg setter foten ut av Norge annenhver dag, liksom. Så jeg er veldig stolt av at jeg har klart i tillegg å øve. Ikke sant? I Baku, for eksempel. Jeg dro også på alle festene, men jeg åpnet alle festene, og så mens alle fortsatte å feste og drikke, så dro jeg hjem og øvde. Så nå er jeg kjempefornøyd at det bærer frukter. Men din gode kamerat og Grand Prix-kollega Didrik fikk jo A her nå nylig. Gjorde han det? Nå? Jeg hørte det fra Per. Fett! Ja, da er jeg veldig fornøyd. Ja. Legger det et litt ekstra press på deg? Ja, jeg kan liksom ikke si sånn der, hvis han fikk så for hvert fall jeg, fordi han gjorde det kjempebra. Og det er veldig vidt forskjellig, sang og fiolin, men han fortjente i hvert fall en A. Og jeg fortjener å bestå da, det vet jeg. Gratulerer. Ja, tusen takk. Getting jealous of myself.